Hvem er de neste dere skal angripe da? Oljebransjen? Kanskje restauranten til kona di? Den mest russervennlige plassen i hele byen, har jeg hørt. Han har sprengt en bombe. En 15 år gammel gutt ligger hardt skadd på sykehuset. Vent til politi! Ilyas! Som du ser her, så det vi har vært redde for, at svulsten vokser og presser mot hjernestammen. Det et område vi ikke får operert. Vi må jo ikke angripe statsministeren hele tiden. Det kan fort virke som en bitterhet. The Russian government has kindly agreed to assist Norway. They will make sure your production level will be the same as before you entered office. Russerne trekker seg ut når sommeren over. Da trekker jeg meg som statsminister. Ja, fint, takk. Ja, det blir vel omorganiseringer hos dere også nå. Ja. Få frigjort litt ressurser. Hvilke garantier har du for at russerne faktisk drar? Ja, det jo en nedfelt i en internasjonal avtale mellom oss og EU og russerne. Og hva om de ikke drar? Hva det du prøver å fortelle meg nå? Det noe jeg ikke vet her. Jeg mener bare at vi må ta våre forhåndsregler i forhold til et worst case scenario. Det tar jeg for gitt at din avdeling gjør til enhver tid med alle grupperinger. Ja. Jeg mener likevel at vi bør vurdere en militær opptrapping. 5 dager før denne hele situasjonen avviklet, så mener du at vi skal provosere med å trappe opp militæret? Men jeg snakker jo selvfølgelig om en moderat mobilisering. Med den etterretningen russerne har i landet vårt nå, så skal ikke noen, og da mener jeg ingen, så mye som tenker ordet mobilisering. Forstår du? Once you were on Seafolk and you sailed upon the sea. Crossed a roaring ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I want to see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Bow to the bottom and behold the motherlode of black and cold. We process gas from Troll, Gullfaks, Kvitebjørn, fields from the North Sea. And we can almost handle up to 145 million standard cubic meters per day. And these pipelines go straight to the heart of Europe. And just a few days ago, we reached our maximum capacity. Very good. But where is your prime minister? He will be here in just a minute. Ah. Vi rekker ikke dette her. Vi rekker det. Jo. Sånn. Altså, få den da. Herregud, se her da. Du, det imponerende du tenker på. Ja, man vet jo aldri hva som kan skje. I would like to take the opportunity to thank the Russian management and all the Russian workers for their cooperation. What's going to happen with all the Russians working here? Well, they go home. Their work here is done. Where is Mr. Berg? Just one moment. Listen up. I've just been told to get everyone down to meeting room 2. Thank you. Mr. Commissioner, EU representatives, representatives from the press. Today, we have reached the level of oil and gas production that the European Union asked for. We can shake hands with our Russian guests and wish them a safe trip home.
However, the reason that I'm speaking to you from this place is an historically even more important occasion. Because today, we're launching the construction of 3 new thorium plants. With 3 additional plants, we will soon be able to supply Europe with all the energy it demands. Clean, environment-friendly electricity. So you won't need your oil and gas and coal that destroys the climate. So now it's up to the people of Europe. How fast can you change all your fossil fuel-driven cars, stoves, and engines? How fast can we make the changes so that we can start saving this planet together? Sarah Chase fra BBC på Twitter. Ja. Impressive and efficient stunt from Berg shows the EU he's not a beaten man. New York Times, man of the future. Nei. Thomas, du, den lederen her, stille statsministeren på riksrett. Du, det alt for drøyt, altså. Du mister jo all troverdighet. Det faen ikke drøyt, det. Jo. Det på sin plass. Her. Han har sviktet det norske folk, han har ført Stortinget bak lys, og nå prøver han å fremstå som en eller annen jævla miljøhelt. Hæ? Står der på thoriumsfabrikken og snakker om fremtiden, det faen meg et hån, det. Det alt for personlig. Du har lyst til å skrive denne lederen en gang til, ellers så kan du ikke bruke den. Sorry. Så man kan spørre seg, i en slik situasjon, hvor myndighetene sviker sin egen befolkning, hva slags valg og hva slags ansvar har man da som enkeltmenneske? Norske myndigheter sier til oss at russerne snart skal dra. Men kan vi stole på det? Tyveri er et faktum. Russerne kontrollerer oss, og det har de klart å gjøre uten at det har blitt fyrt av ett eneste skudd. Det her er Eivind Birkeland, født 1978 i Oslo. Han har studert ved UiO og Columbia University. Der har han studert menneskerettigheter. Han har også undervist ved Forsvarets høgskole. Er det noen link mellom han og Christensen, eller? Foreløpig har vi 2 treff. Ved 2 anledninger så holdt han foredrag for rekrutter, der Christensen kan ha vært til stede. Ta den inn til en samtale så fort som mulig. Dere, nå begynner jo vår tid i denne regjeringen så definitivt å nærme seg slutten. Men jeg er helt sikker på at vi skal sitte rundt dette bordet igjen. For vi liker jo det å styre landet. Anders, ta avgjørelsene, forme politikken. Skal du høre min visjon? Etter stortingsvalget om 2 år, så skal vi, dette partiet, gjøre et brakvalg og danne en ny regjering. Det høres voldsomt ut, men bare la oss tenke litt. Vi har allerede fått skamros i New York Times, hvor de skriver at det er historisk unikt at vi har greid å holde konfliktnivået, eller hva han skriver, på et nærmest normalt nivå. Dette gjør meg ganske sikker på at vi skal klare å vinne folks tillit igjen, vi. Finn. Finn? Det er jeg som har bedt Finn komme. Det har vært uttrykt ønske om å kalle inn til et ekstraordinært landsmøte. Vi er mange i partiet, Jesper, som tenker at den eneste måten vi kan bygge opp dette partiet på igjen, det er å velge ny partileder. Vi er nødt til å ta avstand fra de avgjørelsene som er gjort de siste 6 månedene, og det er klart at veldig mange av de assosieres med deg. Har Anne de Vibe vært med på disse samtalene? Ja. Anne er enig. Ja vel? Nei, men hvis det hersker tvil rundt bordet her på om jeg er rette mann til å lede dette partiet... Dette går ikke på dine evner som partileder, Jesper. Det må du forstå. At vi skal kalle inn til et ekstraordinært landsmøte. Vi må jo spørre medlemmene hva de syns.
Det er jeg som har bygd opp dette partiet fra null til et regjeringsparti. Ja, jeg sa ikke dette her, men faen, altså. Ja, men selvfølgelig er de stresset for hva som kommer til å skje når russerne er ute. Ja, så klart jeg er stresset, men... Hør nå, Astrid. Det er Ingvild, de har gått bak ryggen min. Hun har ringt til meg. Anna har vært med på det. Jeg har lov til å være forbanna her. Ja, men kanskje dette er en mulighet til å gjøre noe annet. Gjør noe annet? Ja, hva tenker du på da? Yves Sinclair ringte. Yves fra Paris? Ja. Fra Klimarådet? Og de vil at jeg skal lede det nye fattigdomsprosjektet. Fra Paris. Astrid, det er jo kjempegreier. Det er helt fantastisk. Ja, de vil at jeg skal begynne med en gang. I Paris? Ja. Ja, og hun snakket om at kanskje Thorium kunne være en del av det prosjektet. Ja, det høres flott ut. Men de gir jo også en mulighet til å jobbe sammen igjen. Det er en veldig deilig tanke nå. Jeg kan dra først. Ja. Dette skal vi snakke mer om. Jeg må ta denne. Jeg pisser litt på lille gutta. Ja. Vi snakker i kveld da. Greit. Hello, it's Dr. Webb, John Hopkins Hospital in Baltimore. Am I speaking to Venke Arneson? Yes. Well, we responded to your request for a second opinion, and we had a look at the CT scans and the x-rays we received from Oslo. I'm afraid that me and my colleagues completely agree with your doctor's conclusion. I'm so sorry, but we can't help you. Okay. You can, of course, consult other doctors if you want, but to be frank, I'm sure they will give you the same answer. I'm so sorry. Good luck. Thank you. Bye. I et demokrati sier man fra når man er uenig i noe. Men demokratiets kontrakt har blitt brutt, så hvem vil lytte til det vi har å si? Å protestere, det er å si fra når du er uenig i noe. Å gjøre motstand, det er å sørge for at disse tingene ikke skjer. Vet du hvem denne her er? Det er gardisten som prøvde å skyte Sydrøva, og han vet jeg ikke hvem er. Sikker? Ja. Jeg antar at han var involvert i terroraksjonen mot PST. Jeg kan forestille meg at det er der dere er i etterforskningen. Bildet av en ung, ukjent gutt. Hvis vi sier til det at vi vet at gardisten sto bak bomba da. Er i stand til å bombe PST, det skulle jeg tro. Vi har sett videoen der du forsvarer hans terroraksjoner. Nei. Forsvarer ikke terror. Hva du forsvarer da? Det jeg forsvarer er enkeltmenneskets rett til selv å vurdere hvilke handlinger som er nødvendige ut fra denne historiske konteksten. Hvilken kontekst da? Denne situasjonen vi har nå, hvor regjeringen og de styrende organer har mistet sin legitimitet. Fritt Norges handlinger er selvforsvar mot en okkupasjonsmakt, og det vet du godt. Hva oppnår man med bombe? Bruk fantasien. Skape frykt. Skape håp. Hvem vil man ramme hvis man vil skape håp? Er du tørst? H&M, kan du hente litt vann? Takk. Er vi plutselig off the record, eller? Min kollega her. Han kommer til å få deg til å svare på hvilke type aksjoner du støtter. Og late som det er helt hypotetisk. Og så fyller du av deg selv, så kommer du til å svare på det bare for å vise hvor smart du er. Hvis du svarer på det, så vil han kunne få deg siktet for oppvigling til terror. Fare for rikets sikkerhet og få full overvåkning på deg. Så hva mener du at Fritt Norge trenger? Det Fritt Norge trenger,
Det er folk som er villige til å ofre noe. Som ikke har noe å tape. Hey. Can I borrow your phone? 2 minutes. No. Come on, only one call. One. Thank you. Fikk du noe på Birkeland, eller? Nei. Han ville plutselig ikke snakke. Hvorfor ikke? HM? Gratulerer med dagen. Jeg skulle ønske du kunne komme. Jeg òg er helt utrolig kjedelig her. Er det Musayev? Jeg tror det. Telefonen er en uregistrert kontanttelefon i nærheten av Vestfossen. Hvem er det han tekster med? Søstera. Jeg trodde vi hadde lagt ned overvåkningen av henne. Fikk vi ikke bare en uke? Jeg prøver å komme en tur i kveld. Der fikk vi argumenter for å fortsette overvåkingen. Hva faen er det du styrer med? Slapp av, ingenting. Jeg skal bare sjekke noe på internett. Du er klar over at vi blir overvåket? Alle vi kjenner vi overvåket. Jeg tror ikke det overvåker noe drittstedet her. Det vet ikke du. Vi skal være her, kutt kål og hold kjeft til vi får beskjed om noe annet. Ok, du. Vent. Det kommer til å skje noe jævlig svært snart, ok? Det her er bare midlertidig. Skjønner du det? Vi er snart klar til å angripe. Greit. Jo, men altså, det er jo en leder. Det er hans subjektive mening. Ja, men vi blir uansett nødt til å måtte forfølge det. For han kommer med så grove påstander og regelrette usannheter at vi har ikke noe valg. Ja, hva betyr det, da? Altså bare det at statsministerens kontor nå bare ringer opp og prøver å kontrollere en journalist, det er jo helt... Vi prøver ikke å kontrollere. Norske medier, din avis. Dere får millionstøtte. For å opplyse befolkningen og for å jobbe for demokrati, og akkurat nå så gjør dere det motsatte. Thomas, sa Kate at ikke du skulle legge ut den lederen her? Jeg trodde vi var enige om hva slags avis vi skulle lage her. Du er sikker hvordan det har tatt av, da? Vi er den avisa som alle de andre avisene refererer fra. Vi representerer det grundige, vi representerer historien, hele bildet, men med lederen din her, så er det plutselig vi som vrir sannheten. Nå tviler folk på vår troverdighet, og hvis vi mister troverdighet, så har vi faen meg ingenting igjen. Da kan vi bare legge det. Det er vi som skaper nyhetene her. Det er vi som tør å si hvordan det faktisk er. Nei, vi mister politisk kredibilitet til dette her. Du fremstiller oss som et jævla populistisk møkkablad. Ja, men setter fingeren på noe som er veldig viktig her. Jesper har forrådt folket og partiet i ferd med å snu ryggen til han. Ja? Jeg skal få en uttalelse av Anders Knudsen. Nei, det skal du ikke. Du skal ikke helle mer bensin i bollen der. Du skal slutte å overprøve meg, skjønner du det? Hva er det som skjer her? Du, jeg mener det, Thomas. Jeg stenger serveren for deg. Jeg er redaktør. Det er mitt ansvar. Stenger du serveren, så får du ikke en artikkel til meg. Nå slutt å overreagere sånn, Thomas. Du, vi jobber godt sammen, men jeg er redaktør, og jeg må kunne forsvare alt som står på trykk her. Hva faen ble det av deg? Hvor ble det av ballene dine? Hvis du faen ikke har baller nok til å trykke ekte journalistikk som påvirker samfunnet, så har jeg faen ingenting å gjøre!
Jeg skal bare inn. Yes, it's okay. He's my husband. Hva faen er det som skjer her egentlig? Du er inne i krigssonen. Sidorov og hele russiske ledelsen skal ha avskjedsmiddag her i dag. Men hvorfor har du ikke sagt noe? Jeg driver jo liksom en restaurant. Det er liksom... Kan du pakke sammen, så kan dere dra. Hvor er sekken din? Vent, kom her. Hva er det? Du må avlyse middagen. Bente, hør. Bente. Hør. Når så mange toppledere er samlet på en plass, så er det et veldig fristende terrormål. Du er nødt til å avlyse. Som du ser, så er det veldig godt sikret. Bente, hør. Avisa de tjener penger på okkupasjon. Mange som tjener penger på okkupasjon. Hvem er de neste dere skal angripe nå? Oljebransjen? Kanskje restauranten til kona di? Hvem er det? Ja, så bomba PST. Hæ? Nå har jeg akkurat fått en SMS fra Når pratet du med? et par uker siden. For et par uker siden. Da var det en tom trussel. Men nå er det reelt. Det samme her, så er det farlig. Det er reelt. Du snakket med han for et par uker siden, og så har du ikke sagt noen ting. Du må avlyse. Du må avlyse. Jeg kan ikke det nå! Petter, kom igjen. Jeg jobber hvilken som helst dag, men ikke i dag, OK? Hvorfor ikke? Se rundt deg, jeg liker det ikke. Sant? Det er ikke i dag. Ja, men jeg trenger pengene. Det kommer til å bli sykt bra med tips i dag. Ja, da stryker vi han, da. Er det det du gjør? Ja, og så går Anders! 3 minutter. Dette setter jeg veldig pris på. Du har utsatt Svalbard-tur og... Var ikke det? Svalbard? Jo da, stemmer. Bare setter oss her. Dette har vært en knallhard tid for veldig mange i partiet. Men det må jo ha vært ekstra hardt for dere i klima og miljø. Jeg er imponert, jeg er mektig imponert over det. Dere har klart å holde Thorium-prosjektet og gå i en helt vanvittig situasjon. Det er det som har gjort det mulig å forsvare jobben. Nå skal du klappe deg selv litt på skulderen. Dette blir en veldig viktig del av strategien frem til valget om 2 år. Og det er jeg er helt ærlig når jeg sier at jeg tror vi skal gjøre et brakvalg. Ja. Der blir du og Thoriumsprosjektet et nøkkelkort. Jeg tror du har helt rett i det. Jeg synes det er litt enkelt å tro at en syndebukkstrategi skal hjelpe oss over denne kneiken. Nei, det er innbildet, og det er litt Jo, men det er mange, og veldig mange unge som er skuffet over politikken vår. Og da synes jeg det er vanskelig å overse. La oss stå artikkelen til Thomas Eriksen i dag. Thomas Eriksen, han går for langt. Nei, han går ikke for langt. Han har helt rett, Jesper. Folk føler at du har sviktet deg. Det var du som lot russerne skru på olje igjen. Du er en karismatisk person, Jesper, på godt og vondt. Denne perioden her vil være knyttet opp mot deg. Og da er det viktig at vi tar et oppgjør med. Et oppgjør med? At vi tar et oppgjør med deg. Vi tar en fisketur en dag, da. Du, for meg er det viktigste miljøet, men vi får ikke gjort noe... Takk, Anders. Vi har ikke tid. Lukk døren. Hva skjer? En ny metode? Jeg tror det finnes folk som er villige til å ofre noe for landet sitt. Folk som ikke har noe å tape. Jeg er en sånn person. Ingen mann, ingen barn. Det eneste du har, er en karriere hvor du ender opp med å slikke fienden opp etter ryggen, er det sånn?
Mannen min døde 5 dager etter vi ble gift. Jeg har ingen barn. Jeg har derimot hjernesvulst. Legen ga meg 6 måneder. Det siste stemmer ikke. Jeg har aldri slikket noen opp etter ryggen. Det er ikke min stil. Du er PST-sjef. Naiv tror du at jeg er? Du er i hvert fall naiv nok til å tro at en akademiker og noen sinte gutter kan vinne kampen imot russerne. Ta kontakt med deg på denne. Den er sikker. Vi har bevegelse. Målet er i bevegelse. Jasmin. Ligg på. Mottatt. Følg etter. Se målet til Ilias. Kjør, kom igjen, kom igjen. Kan vi få kjennetegn? Regnummer. Bravo, pappa. 205111. Kjennetegn mottatt. Aslan Musayev, det er onkelen hans. Har dere lokalisert han ennå? Ikke enda. Objektet er i kontakt med en person. Formentlig Musayev. Kan ikke bekrefte. Tilbake. Det er Ilias. Vi skal ta ham inn nå. Nei. Vi venter. Musayev kan føres til Christensen og dermed til andre motstandsfolk. Vi kan presse den i avhør. Jeg vet at de kan få det å snakke. Nei, vi venter. Det er Musayev. Bekrefter. Det er Musayev. Hvis vi mister dem nå? Nei, vi venter. Denne situasjonen er helt oversiktlig. Og dessuten så har vi ikke lov å gjøre noe som helst så lenge denne etterforskningen er basert på overvåkning som ikke er godkjent. مديك تونا كارين وخسر دوا خبيز كيرتش كيشتنون كندي وروا كيمن بليتشتو ايربورت تاجر ناخدو على بوربو عندهم دات خزع بيخ بوخ ناخلي الخيت شي عندين تشيري يخور يعني سون غوت سايوش وشا هيك قال لك دي سور واحد وخ فيسحو Ilias, здорово! سرداد فينا زعتي يا بوش يبوني Musayev løper. Ligg på Musayev. Hvis vi er heldige, så tar han oss til Christensen. Hold meg orientert. Jeg vil være oppdatert til enhver tid. Til Gardermoen. Ну, вы, пожалуйста, проверили, да?
Проверьте периметр еще, и особенно подвал, и потом докладывайте. Yes, Nikolai, Nikolai. is everything okay? Yes, everything's fine. If everything's okay, why are your men checking the basement for the third time? It's just to make sure. You don't have to worry. This is my restaurant, and I worry just as much as I want to. Yes, of course. Yeah. If we have a situation here, I should be informed, okay? Yes. See, you can trust me. Hei, du. Det er kjempebra jobba, men du trenger ikke å være her. Jeg trenger de penger. De skal du få. Se. Mener du det? Bare stikk. Vi er litt mange. Vi har spaning på Musajev. Hvis han er på vei til Christensen, så må du advare han. Ja. Ja, faen, jeg ser han nå. Hei. Hva er det for noe? Jeg har fått melding på at PST er etter deg. PST? Hvor er det igjen? Jeg har jo ikke hatt noe. Har du tyst da? Jeg har jo faen ikke tyst da. Vi er i posisjon. Musajev er inne i låven. Ingen tegn til Kristiansen. Hva skal vi gjøre? Hvordan vet jeg at du ikke tyst da når du var i Oslo? Jeg har faen ikke tyst da. Fjern den pistolen, vær så snill. Kom. Hva er det for tide med faen? Det er Stefan Christensen, han er bevæpnet. Gå til pågripelse nå. Nei, vi må snakke med Wenche først. Nei, jeg nekter å miste dem en gang til. Vi er nødt til å gå til aksjon nå. Jeg ringer henne. Er Delta tilkalt? Nei, de er for langt unna. Everybody get out right now! The police are right outside! They're gonna arrest you because you got no paper! Get out! De er ferdig med å slippe unna. Gå til pågripelse nå, Roger. Ja. Pass! Høy på politi! Stå i ro! Stopp, så skyter jeg! Stå i ro! Slipp våpenet! Slipp våpenet! Slipp våpenet! Rolig! Ta opp kniven! Slipp kniven! Jeg sa at du ikke skulle gripe inn uten min tillatelse. Hvis vi ikke hadde aksjonert, så hadde vi mistet dem. Mistet en av de. Jeg er faktisk enig med HM. Hvis vi ikke hadde reagert på situasjonen... Du kan gå. Hvor skal du? Jeg skal finne Ilias. Nei. Du har akkurat mistet en mulig kilde inn til motstanden, og du er arrestert på ulovlig overvåking. Du skal på avskjedsmiddag til russerne. Hæ? Russisk etterretning er like viktig nå, selv om de trekker seg ut. Nei, fordi du hadde ikke engang hatt den posisjonen du har nå hvis det ikke hadde vært for Jesper. Greit. Vi ses på landsmøtet. Rogaland, da. Jeg kaller ikke inn til noe landsmøte når jeg vet at jeg blir kastet. Jeg kommer til å savne den utsikten her. Jeg òg.
сейчас пьем за женщин. So what do? I'm a judge. You're a judge? Yes. So you are both beautiful and intelligent wife. Why did you keep her a secret from us? It's my job. It's your job to keep secrets. Is everything all right? Yeah. Your legs hurt. Excuse me. Your legs hurt. Is it that obvious? High heels are not working shoes. But then they're supposed to hurt. No, my father was a dancer. And he taught me to look at women and their feet. And you know, in this country, almost all women walk around in sneakers. But not you. The one that actually needs it. I'm different. How? It's okay. Destination in 100 meters. You have reached your destination. Send meg over til noen vaktansvarlig på Vikesund gassanlegg. Nå med en gang! Det skjer nå! I will take this opportunity to thank you, Mr. Dupik. It's been a pleasure to cooperate with the leading member of Norway's intelligence service. I also hear that once again you managed to arrest a person who tried to assassinate me. So I feel double safe now. You've done it not once, but twice. Thank you. Hans Martin. Vent her. Det totale skadeomfanget er alvorlig. De har rammet østdelen og utløpsårene til Europa. Og tallet på de omkomne forventes å bli høyt, men det er foreløpig ingen nordmenn. Bare russere? Enn så lenge. Bare russere? Missilrommet.
I hear that we lost many of your countrymen. My condolences. It looks that way. I'm terribly sorry. We will, of course, do whatever we can for the families back We in Russia. appreciate that. Now, we must focus on cooperation and stability. Absolutely, that's my view. People who have done this wanted to damage our relationship. Mr. Prime Minister, I hope you understand what this means. It will be impossible for us to leave now until this matter is resolved. Vi har I dag blitt rammet av en terroraksjon på Viksund gassanlegg. Omfanget av eksplosjonen ennå ikke kartlagt, men vi vet at det svært alvorlig, og vi vet at menneskeliv gått tapt. Vi var som alle vet I ferd med å avvikle det norsk-russiske energisamarbeidet. Nå vi satt tilbake, vi vet ikke hvor mye, men samarbeid vil fortsette inntil EUs krav innfridd. I denne perioden vil jeg og regjeringen bli sittende for å beholde stabiliteten I landet. Så russerne blir I Norge? Det ikke anledning til å stille spørsmål. Dessverre, vi vil komme tilbake på en ny pressekonferanse. Hey. You okay? Yes, I'm okay. Jeg står her nå faktisk sammen med Thomas Eriksen, freelance-journalist som var på åstedet da eksplosjonen skjedde. Thomas Eriksen, fortell oss hva som har skjedd her. Ja, det en bombe som har gått av her på Viksund gassanlegg. Det en terroraksjon som har skjedd, og grupper bak dette etter mine kilder Fritt Norge. Bomber ble fraktet inn på selve anlegget I en buss sammen med russiske arbeidere. Det usikker på hvor mange arbeidere som var I bussen, og hvor mange på selve anlegget som skadd av denne eksplosjonen. Politiet jobber nå med en utredning.